greia med meg, vet du, Arvid. Kroppen er min runepinne, og tatueringene er sagaen min. Hæ, det er kult. Ja, det er som jeg alltid har sagt. Vis meg en mann med en tatuering, jeg skal vise deg en mann med en interessant historie. Jeg føler jo litt at er, alle har liksom tatuering nå for tiden. Så har alle liksom en interessant historie, da. Ja, jo, altså. Greia med meg, da. Jeg er et lærrett av mine opplevelser. Historiene mine er etset med linjer og skygger. Du kan se dem på armene, skuldrene, ryggen, magen min, til og med bena. Hva er egentlig historien bak de strekkene der? Disse? Ja, de er der for at jeg skal minnes de kvinnfolk jeg har hatt. Hæ? Det er jo et sjukt mange. Ja, det begynner å bli en del, ja. Det der må jo være omtrent alle damene som finnes i 10 mils omkrets. Da har du stått på skikkelig, ass. Ja, men det er ikke bare fysiske penetreringer, Arvid. Nei, altså to av dem er fysiske, og resten er fantasipenetreringer. Ja, så når jeg har holdt på selv, da. Så du har tatovert en strek for hver gang du har dratt deg i håndtrollen, liksom? Nei, det var bare de runkene jeg vil huske, liksom. Så kan jeg huske tilbake og mimre og sånn. Det blir på en måte, ja, små sider, da, i sagaen om Ragnar. Ja, det er kult. Ja, jeg vet det.